Let's go! Lulli lulli rå, lulli lulli rå, herri herri rå, lulli rå, herri herri rå. Han er oppe klokka fire, tøkker nett til klokka fem. Ta kaffe klokka seks, og det er lenge til skal hjem. Min sønne sører traktor, det gjør seg ikke kjær. Han virker rått i krenga, men det er ingen klager her. Han kan sikkert virke irritert, kan sikkert virke der. Men det skal bli dansken at det er på plass. Snøkanonen funker, og trekoken går. Men han har ikke sett kona på 28 år. Han rekker ikke gjennom, så middagen blir kald. For tannhjula må smøres, for når sne stekkes på. Han kan sikkert være sinna, kan sikkert virke sur. Men alt av Bero er litt køkultur. Jeg sa to og to i eisen! Lulli lulli råle, lulli lulli rå. Jordi råd, jordi jordi jær. Ludvig råle, lulli lulli råle. Lulli lulli rå, jordi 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 jord. Suuuu! Lulli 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 åri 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 Ludvig åre lulli lulli råre lulli lulli råre åri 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 Ludvig å! Di da da di da Ludvig å! Tusen takk for at dere så på! Det er comeback! Smileys Gaming comeback! Nå kan jeg ikke dislike meg mer, så da er det comeback. Selveste, og jeg trenger cash, please. Ja.